Ja, vi har oppe i Øvre Plysj, og vi begynte å pynte treet. Vi ute i godtida i år, så ikke jula kommer så stort på. Det er lurt det. Så har vi godtida når julaften kommer. Vi er i hvert fall i gang. Og apropos, vi skal trekke luka for i går. Vi spør et spørsmål der om hva var det de tre vise menn har med seg til gaver til der rike gud som ble funnet på julaften. Svaret var gull, røkelse og myrra. Og det, folkens, det har de tippet rett på. Mest av alle mål, og alle som har vært med har tippet rett. Og vi trekk, og vi trekk nummer 83. Og nummer 83, det var Marit Hanne Folde. Marit Hanne Folde, inn i Follfjorda, det. Du har vunnet, og hva har du vunnet? Du har vunnet et gavekort på 500 kroner fra Joker Strømmen. En flott lokal butikk vi har ute på Smøla, og er du kjapp i vei, så vinner du litt ekstra julehandel. 500 kroner altså fra Joker Strømmen, Manjo, Marit Hanne Folde. Godt gjort! Ja, vi har en ny luk vi i minutt siden julekalender. Ikke så mange igjen nå, men det er mange fine premie å vinne. I dag altså, på 22. juli, så spør vi om, ja, hva heter pepparkak på engelsk? Hva heter pepparkak på engelsk? Det må du vite, og vet du ikke, så finner du ut, og så går du inn på nnytt.no, klikker dere inn på årets julekalender. Lykke til!